Da er jeg klar for turblogg nummer to. I dag skal jeg snakke litt om hva jeg har med meg i ryggsekken når jeg går på tur, som jeg normalt alltid har med meg. Men før jeg begynner på det, så vil jeg takke alle som har vært inne på siden til Norske Turistforening og sett innlegget som sto der i går. Det har vært utrolig mange likes og masse hyggelige kommentarer, så det satte jeg veldig pris på. Så tilbake til det jeg pleier å ha med meg på tur. Altid med meg kart og kompass. Jeg foretrekker papirutgaven og et helt ordinært standard kompass. Ikke så ofte jeg får bruk for det, men det skjer veldig fra tid til annen. Og plutselig når man trenger det, da er det veldig greit å ha det. Så det har jeg alltid med. I tillegg til vann, alltid med meg på tur. Korte eller lange turer. Vann er kanskje det viktigste på kroppens del i hvert fall. Jeg har selvfølgelig med mat, avhengig av hva jeg skal ut og gå på, men vann er must. Jeg drikker også litt kaffe selvfølgelig underveis, og da har jeg den vanlige standard trekoppen. Den her er ikke så spesiell, den er kjøpt, den er sannsynligvis laget i Hongkong. Håper å få laget meg en skikkelig turkopp en eller annen gang. Ikke sikker på om jeg klarer det, men jeg kommer til å forsøke. I tillegg så har jeg med meg en lommekniv. Det er kjekt å ha. Får alltid bruk for det når man er på tur. Så er det moro å sitte om kvelden og spikke litt grann og prøve å lage noen små figurer. Noen kvist eller greiner eller trestubber som jeg finner. Førstehjelp, det er alltid med. Oppi her er det helt standard turpakke med litt plast eller en saks. Ting til å bandasjere med. Støttelinn. Helt ordinær ting som man trenger hvis man kommer ut for et eller annet. Ikke alltid for min egen del, men det er også andre som kan ha behov for å få hjelp, og da er det greit å ha førstehjelp i nærheten. Så jeg har alltid med meg servietter og fyrstikker hvis jeg trenger det til å tenne opp. Så har jeg en sånn liten pose, den er vanntett. Veldig grei å ha med når du skal, eller grei å ha når du skal opp i batterier og elektrisk utstyr som helst skal være så tørt som mulig. Jeg har en større type som bruker når jeg skal ha med klær som skal være tørre på tørren. Og de jeg har testet, de jeg holder skikkelig. Altså jeg har hatt ryggsekken ute i bekken, og det som er oppe i posene her er tørt. Når jeg går på tur, så tar jeg en del bilder, også med mobilen selvfølgelig, hvis jeg skulle ha behov for den. Og da har jeg alltid med meg litt ekstra strøm. Disse her finnes i mange varianter. Det kommer jeg litt tilbake til siden. Også med meg en søppelpose. Det er alltid noe som skal kastes, og det skal ikke ligge ute i naturen, det skal hjem. Eller tilbake fra skogen i hvert fall, og så kastes i en søppelbøtte. Jeg kommer til det tilbake igjen. Når du går på tur, så er det deilig å sette seg ned litt og slappe av, og da har jeg alltid med meg dette sitteunderlaget. Veldig behagelig å sitte på, godt og varmt, og så er det logoen til bloggen min, så det er litt artig. Det var det jeg hadde tenkt å prate om i dag. I neste uke, jeg er ikke helt sikker på hva det kommer til å bli, men jeg tror det har noe med overnatting på tur å gjøre. Så det kommer jeg tilbake til. Minner jeg om at hvis du har lyst, så bare gå inn på bloggen og registrere deg der, så får du melding når jeg legger ut noe nytt. Det er stort sett i helgen jeg går på tur akkurat nå, men nå blir det snart vår, sommer. Da blir det lengre og mer spennende turer enn de som er nå.
Så da håper jeg å se deg neste uke.